Yeah, mitt namn är Big Over BC, man. A.K.A. BC Boy Bogdanovich, bitch. Och detta är Triple Shoot TV. Du ser på Triple Shoot TV. Cute Fabio. Yes. Triple Seven. Dick Dungeon. Overraskende originalt spørsmål, det skal du ha. Du virker jo forberedt. Triple Shoot. We say my Bobby, say my babe. Jeg har med meg en liten gave. Brain Teasers Metal Passo. Her er beste intervjuet. Er det sant at du fikk fram med langrenn til jul en gang? Ja, ja. Yeah, speaking of rings, did you cop any Opal before you got banned from Australia? No! Fuck! That shit got me high! Det var jævlig tøft der, og mange av de jeg gikk i klasse med som ble stabba, og ja, masse mye sånt. Ja, du bør høre på nordindisk folkmusikk. Nei! That's hard right there. Du har møtt Snoop, ikke? Jo. Går han å kjøpe i Kjell Norge? Yeah. Takk, tusen takk. Hva heter du? Er det en collab hvor jeg gir opp, så er det Olivers. Ja. Eller Vaseline. You snuck back here, huh? Be honest. Yeah, we did. I respect you. Han leste alle spørsmålene dine på arket. Er det sant at i andre klasse så lagde du en tegneserie om Hitler? Ja. Hvordan vet han? Jeg har en liten tweeter her som jeg håper du kan bare sjekke. Don't lie to me, bitch. I'm not cute. Altså, hvis du kaller det challenge, så er jeg veldig dum og svak. Hva faen var det takk gissen er det her?